tilbage til det i kapitel 21, i samme evangelium, så siger han, dette her vil føre til, at Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger, av goyim. For i datidens språkbruk så delte man nasjonene i to folkeslag stort sett. Det var goyim, hedninger, og så var det Yahud, jødene. Og så sier Jesus, Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedningene inntil hedningenes tid er til ende. Så skal Jerusalem igjen komme i jødenes hender. Og det skal være et tegn, et sterkt tegn. Det skal være en besøgelsestid på vei, venner. En siste besøgelsestid, for vi sa i trosbekjennelsen, han skal komme igjen. Han skal komme igjen og dømme levende og døde. Så er det ingen der kan gjemme seg for ham, enten de lever eller dør. Så tørner vi inn i ham, menneskesønnen. Og da må jeg si, kjenner vi den tid vi lever i dag? Jerusalem er for første gang i 2000 år, hva enten man vil det eller ikke, hva enten det er politisk spiselig eller ikke, hva enten man er pro-palestinensisk eller pro-jødisk, så spør jeg, har jødene i 2000 år noensinne haft mandat over Jerusalem? Nei. Og dog, nå har de det. I 1967 så mente arabernasjonen at de kunne angripe Israel, udslette det, udradere det, en gang for alle. Og så var det, at Jerusalem kom over i jødenes hænder. Og det skabte konflikt, jo selvfølgelig. Og den konflikt vil muligvis føre til den sidste store konflikt. Jeg ved i hvert tilfælde en ting, at Jesus stod en dag på Oliebjerget, og så ble han løftet opp. Og det var fordi han ville være vår fred i Guds Faders nærvær i det ene ekte tempel som finnes, og det er det himmelske tempel. Der representerer han deg, der representerer han meg. Der sier han, se. Og Gud ser, hva ser Gud? Han ser deg så fullkommen som du noensinne kan bli i Kristus. Og det er så stort det, venner. Når vi går til Altes nå om litt, så skal vi si det til en annen, at der får du og jeg del i den fred med Gud som gør oss fullkomne, rene og rettferdige, himmelen verdige. Du kan aldri bli bedre, du kan aldri bli renere, du kan aldri bli mer parat til å møte Gud enn du blir det i Jesus. Og ved alterbordet så får du jo brødet og vinen som sier det klart til deg. Hans død og hans oppstandelse gjelder i ditt sted. Men se, han kommer igjen. Der ser de han forsvinne. Ikke et eller annet sted langt ut i verdensrommet, fordi det var bare simpelthen det at Jesus gikk over i en annen dimensjon, som kalles Guds rige himmelen, som er lige så meget her. Jeg ser den bare ikke. Jeg er ikke i stand til det med mine modtagerapparater. Men jeg blir det en dag. Så ser vi det, så skal det ikke ta fra våre øyne. Og se, der skal han komme, sa englene. Han skal komme, og hans føde skal stå på Oliebjerget overfor Jerusalem. Og så skal, jeg kan love jer, det blir ekstra nyheder i fjernsynet. Det blir ekstra udgaver av BT og ekstrablad. Noen journalister får det travelt, for det skal dekkes det her. Og noen sitter der og lytter, og noen skjebner får svært ved å henge på plass. Men han sa det jo. Han sa det jo i sitt ord. Akkurat som han sa til jødene den gang, deres by blir ødelagt, templet, det blir ikke levnet sten på sten. De nektet å tro på det. De lo av ham. De spottet ham til det siste. Men se, det er ikke synd for Jesus. Det er ikke synd for kirken som følger ham. Uansett hvor meget den måtte bli forfulgt. Det er synd for de mennesker som ikke tar Guds ord alvorlig. For ikke et eneste bogstav i Guds ord vil falle til jorden uden at det sker.
Så derfor er du lykkelig som i dag hører hans røst, og som sier, jeg vil åpne mitt hjerte. Jeg vil ta imot ham som er ordet, og jeg vil bygge mitt liv på det, og jeg vil dø på det, om det så skal